Hei, da står vi her utenfor Hallingstunet, og neste helg så det Vinstetten. Så nå skal vi inn og snakke med Frank og høre hvordan det går med planleggingsprosessen. Da det jo mange som har hørt om Vinstetten som ikke helt har fått med seg hva det for noe. Kanskje du kan fortelle hva går det ut på? Det for alle? Det for absolutt alle. Det det. Dette en... en mat- og vinopplevelse. En lang helg på Gjælo. Vi begynner da på fredagen, som sagt, med en vinvandring klokka 16:30. Ja. Da har vi litt lynraske smakinger rundt på serveringsdelen på Gjælo. Ja, og da går det samlet tropp. Da går vi samlet tropp. Starter på Hallingstunet, eller i vinkjelleren på Hallingstunet. I vinkjelleren. Oi. Hvor lenge dere cirka på hver post? Cirka 20 minutter, ja. Det sagt. Okay. Så vi da går videre. Ja, hvem det som leder dette toget? Det blir Anja Storm Larsen selvfølgelig, okay. Som alltid. Og så har vi med oss Line fra Visit Gjælo. Ja. Ja, men det høres bra ut. Så de forskjellige stoppa, det blir litt overraskelse det da? Det blir det. Så det blir annonsert noe i løpet neste uke. Ok, kult. Og det varer frem til 18:30? 18:30, ja. Og etter 18:30 på fredag? Så var det noe action? Ja, klokka 7 så skal vi ha en fireretters meny på Hallingstunet. Da får vi besøke den franske produsenten Amadieu fra Rondalen. Oi, fra Rondalen. Og han fransk? Han fransk, ja. Og han lager den vinen i Rondalen da? Ja, han produserer blant annet Chateauneuf-Pape, Côte Rhône og Gigondas. Og dette røde viner? Hovedsakelig røde viner. Det blir spennende, og da har dere mat som følger med vinen. Det har vi. Så det jo den der fantastiske lørdagen. Men først har vi en boblesmaking også, må ikke glemme, på fredag. Ja. På Dr. Holms, klokka 8. Klokka 8 på Troms. For de som ekstra glad i bobler, så da det jo noe for enhver smak, faktisk. Og så det på lørdagen, har man jo litt forskjellige valg. Da kan man enten dra til Bardula, eller man kan dra på Vestlia, eller man kan dra hit, og så det vinmesse. Ja. Hvordan skal man klare å velge mellom alle disse her? Ikke så veldig vanskelig. Nei. Det jo ikke det. Hva det viktigste? Viktigste å være med på vinmessen. Ja. Der har du muligheten til å smake over 100 forskjellige viner. Så, ja. Og det blir midt i sentrum. Ja, og det jo kun 250 kroner for å smake alle disse forskjellige vinene. Så her det jo bare å brette opp armene og ta på seg smekka og bli med. Rett og slett. Så smakingen varer fra klokken 1 til klokken 4. 1 til 4 er perfekt. Og en vinsmaking blir det også, med premie. Med premie? Med premie. Ja, men det høres veldig bra ut. Hvor denne vinsmakingen blir, denne messa, det blir også en slags overraskelse. Det blir det. Midt i sentrum? Midt i sentrum, det det vi vet her i dag. Ja. Vil du si noe om hva dere gjør på lørdagen? Det kan jeg gjøre. Vi skal få besøk fra en italiensk vinprodusent fra Piemonte, som heter Borgogno. Et av de eldste vinhusene i Piemonte. Ok. Vi lager Barolo, Barbera di Alba og ikke minst Barolo Chinato, som en liten kuriositet. Oi, nå det mange vinsmakere som begynner å kjenne på at dette høres triggende ut. Ja, det får vi håpe. Ja. Hva det viktigste for en rødvinsnyter? Å nyte den. Nyte den? Ja. I godt selskap? I godt selskap. Det var kanskje enda viktigere. Ja. Ja. Ja, så på Vinstetten så skal da gatene fylles opp her, og toget blir jo da gående sannsynligvis igjennom her, og da kan det bli trangt om plassen, så det kanskje greit å planlegge løypa litt, kanskje man har noen triks i ærmet. Ja. Har dere noe dere vil si til de for å få med flert? Ja, bli med på vandringen, lære masse om vin, hva slags druer, hvor de kommer fra, smaksprøver. Bli kjent med nye folk. Ja, bli kjent med nye folk.
Er det noe spesielt man har på seg på en sånn vandring? Nei, du kommer som du er. Ja. Vær som du er. Det er jo skos, klær, smål og god. Vær skjær. Ja. Det er fargerik. Fargerik, du er på fargerik. Ja, den er bra. Da blir det en herlig bukett. Ja. Veldig mange mennesker tror de kan litt om vin, men de fleste kan ingenting. Da gjenstår det å bare ønske velkommen til den fjerde utgaven av Steffen Vinfestival her på Gjelo. Velkommen skal dere være. Velkommen til Vinstøtten 2018. Velkommen til Vinstøtten 2018. Velkommen til Vinstøtten 2018.